Mazıntıren aşe bayen rüce evet giren. Şartu marçin ba başen, liser par ava trundela gel şare dara kevya derya eruan. Tribünün bayel her aliyetine ditin. Park ekemazine. Duvarı aburi de em xadi 20 milyon kronen her sal qase belediye de. Hep hijayi zere. Nitt not kilometre re avakirin cihe gobere tene ciabu. Ev yek emin jişeş aşe ebaniye mazın gofosun vin avadike. Ez a baye 66 milyon kron de kazaya 5 ara deryan her sal. Nå sier man at karmale ikke kaller opp igjen, og portugane ikke noe kjebiken. Vi ser også den er ut på uge i det bunne energiet, gålser hilde brinneie. Det andre er jo det at... Og peredane meg og em dekaren male opp i rukalan, og rian dekaren av abiken. Her er bare det hele og em dekaren du nefkan av abiken lyser i adibistane jeg hater. Lever otobus adibistane på bankek, hortkiri dajo. Naha şaradere ruan diçe nav de 3 milyon operiş funaya devlet iş hela şaradere Trøndelag vete çekirin. Trøndelag fylkeskommune. Det er bare helt fantastisk. Ev acebe. Me ev demek ediriş ep xatariya reye zahmetik şan diye. Ve icer ev ve xamnikeye. Ja, det er en drøm. Ehsu du penji nişte cien şaradere ruan ramane ruan juane liser aşe baye hene. Tundre vindturbinan på fjellan. Tishtje godbe av og god johara khazai kharab dikje. Massa fin natura, og så... Dem og am dizanen go am brasti khodi heze kezedene. Her fra kontrollsenteret... Asje baie nervusje her i mezij navet av kontroll al roan etter kontroll kirin. Norges største vindkraftverk i roan. Asfem dikim go hin kest be go av khazai kharab dikje. At herre rasere naturen. Så kan jeg nå stille... Det alternativ tjej bo heze behter bestine. For å få til mer fornybar kraft. Abonner med BV.